PSD2, det endrer hele konkurrentbildet for bankene. Hvordan vil det påvirke fremtiden? Bankene må posisjonere seg på nytt mot teknologikjempene som kommer. Fremtidens banktjenester vil være en integrert del av kjøpsprosessen. Kundens lojalitet vil gå til de som leverer de beste tjenestene. I fremtiden blir banktjenestene usynlige, mer sammenkoblet og personlige. Åpenhet krever kontroll. Sikkerhet må være på topp, og nye muligheter må utnyttes. I et sammenkoblet samfunn må ny strategi på plass. Forretningsmodell og organisasjon må tilpasses for å sikre lønnsomhet og nye markedsandeler. Fintech gir bedre og rimeligere løsninger. Hva legger vi i det, Ola? For eksempel kan kunstig intelligens analysere store mengder data for å avdekke kundebehov og automatisk utforme et personlig tilpasset tilbud. Nye forretningsmodeller må testes ut før de skaleres opp, og nye regelverk skal etterleves. Og det er nettopp dette vi i Soprasteria hjelper våre bank- og forsikringskunder med. Vi hjelper dem med å ta en posisjon i kappløpet om den digitale kunden.